Bottli Køy kunde vi en sikre av UF släppa av attasta plossi og fram fullføringar. Men det heimalið som legger BT4. Her viser det rei og godt spil i vinstre suje. Andy Olsen og Sinko spiller vel sammen. Køy var igjen for ikke balten borster, og så i Sinko nær vi legger heimalið framom. 16 minutter spalter, UF fyrir jalop. Kjøtt kombinasjonsspil og Saric finner hekkenslig Andy. Og inn i Brostein er Sinko kommet på plass, fraligsspil og fullføringar har lagt seg framom, 8-0. Løte sattene vinner Køy var igjen balten, og så gongt det kjøtt. Adrian Staus vil spalte fruir, og Bartal Eliasen halar i nedbremsna. Rett kort til Lisebarns UF, samstundet som Køy for brottspark. Malvarien Jakob Mikkelsen kommer fram at heka, han snøyde gango, men skått gir åttalia og regar ståndsna og fyrir ut til malspark. Etter utvisningsne av Bartal setter Køy seg av disten, men tar blau høyde trobelager å komme til der holdt vandamikle malmøvlaganar. Besta rundin til Klaksvik fyrir stetjen var hetta skåtet til Adrian. Og i 17. halvøyge nekra Deibal Stover her Køy nærvi. Innskiftet Tore Lervig tekker fruspark, men Gango bjargar. Enn fruspark og atret av Tore, og Gango og UF Malnum ute fotla langt fyrir bjarga. Blåa Biljan røyna stola sunne leikaren, og sannaste løtna kommer Malvarin Jakob Mikkelsen fram i allobe, men ikke hjelper. UF er igjen for bulten borster, og Andy Olsen er nærvid at han sender bulten mot Malnum. Men Ottmar Alecini er vetjen og bjargar. Fullføringar vinner annan syrnare, og i rettla kom det 4-C etter en heldet tilvante byrjan opp av kampingsna. Køy, ja, tar jeg enn sin fyrsta syr til Gauar, og lykker nias ut 5 stigen, og 5 omfor spalt. Heimalige AP heiet han rattliga fruska vinten undan og i fyrre halvøyge, men skjeit merkesvært løyti oppa male tja gjesten ur Vavon. Her hever han ser arbeidshammer Rasmus Nilsen tau en gau rønt. Og her en gau rønt av treat, bølteren til høgra bakk Jonas Stenberg, som spalte en gauandist fyrir AP. Det var heimalige AP som kom av 8 tulja og i 17. halvøyge. Liskibaren Janus Johansen teker innkast, Høgne Johansen launcher bølten vi høttenon, og her inne er Kenneth Jakobsen, 8-0 til Argir. Men det gikk bare at 4 minutter, så hei 0-6 Vestur jauna. Milan Pecic ut til Ragnar Niklasen, Hekneslia fram til Tor Ingar Akselsen, og han hamrar til Bøynavegen. Og godt på oppa besta mål i Hesavigna. Nutje minutter 17 er 0-6 Vestur atter oppa spel. Skjøt allop, Ragnar Niklasen, Jens Erik Rasmussen, bølteren iver til Johan Peter Stonkom, han hamrar til, og enn et flott mål fra 0-6 Vestre. Nå er det brottlige gestene ur Vavon som er av Syrskaus. Enn et godt skjøt allop, Tor Ingar og i sentralen laglote, fram til Jens Erik Rasmussen, men bant fram vi ståndjene. Ta nekre minutter og etter, kommer annar av venjeren og AP, Jon Petersen av Vøtlen, fyrir at røyna at få okkur male. Og luttla løt og 17 hender hetta, utan at Jon hever tan stora lagloten i Hesson. Bølteren ut til Dion Splitt, Hekneslian legger han inn 4, og her er alleiparen Nikolai Eriksen. Så er Jan Løygur 2-2, og nå er Argir gleier. Distren endar 2-2, og AP og 0-6 Vestur få 8 stig i part. Begge linje byrja av varliga, kvørsta linjen tårde djeva lest og leipa av Olvara. Men det heima linjen så som kommer til fyrsta Malmö-lagan, og som ikke øyne først var det på Temken som får en rennebølt. Men Vlada Fidopovic i fyrsta bølten og bjargar. Fyrsta verliga runden til Toftamånen kom han inn at Stankovic sendte fruspark pointe på om. Og hinn enda noen byrja Jan Inge Petersen et allop, finner Boa som skorar, men flatcher oppe og støvan er 1-0. Bant fyrir stedje spiller Jalgrim Hekkenslia til Potemkin. Han slipper inn nummerina og langar til, men Vlada Filipovic bjarkar Mostarlea. Videre i tøyene dømaren har lagt av træt i fyrre halvøyge. Øsser Hansen teker hotna. Velen fyrir til Nedente som stutta bolten i nede, og så er vi 8-28, 8-0. Sadden halvøyger just byrjavur. Jonard kastar innkast til Boa og han legger i 4. Vlada Holbjarkar ut til Malriven på tenken, så er Ungaren skått så kjenta mal hetta kappingarare, 8-8. Heimalige hever løykle i va i 17 halvøyge og flere fyrir er nærvi.
Boje spiller Jalkrum, han reker og smekkar til, men enn fyrir bjergar blata og i B36 Malnon. Enn risa målage, Janne G. Petersen spiller ut av vangin til Jalkrum, Baltren enda til Justnes Hansen som skjuter fram vid Malnon og sluttare frastøvo. Men Justnes skulle få enn målaga. Enn fyrir Jalkrum oppa spel av vanginon. Spelar ballen til Potenken så priggar ballen vidare til Justnes. Hes fyrir Ange Slinger og Valsnon og så NSÍ 2-8. Bant etter løslemålet til NSÍ fram til B38 utskiftingar. Hetta skulle gjøre urslit stått etter. En dente hev ballen utanfor Brostein. Finner Davis Danielsen som skjuter. Meinhard Holbjergar. Baltren kommer ut til Olle Olsen. Han får ballen i målet. 2-2. Etter detta kommer gesterne av Toftun til 2 staurar Malmölagar. Og 8 tar av Josh Distin. Først det innskiftet Keita som kommer inn i Brostein. Skjuter. Meinhard Holbjergar og Baltren enda kjenner pura leisen Davis Danielsen som slutar av tvørstreie. Og bant fyrir distalog spiller Johan Simon Edmundsson innom vergina til Olle Olsen. Olle kjem fra vi Malvejanon, men skåter fyrir i Sujinede. Han ser opplagt til Møllage, men det enda vi Janlage, 2-2 vid Løgjen. Torkvite ur B36 hadde fyrst og verlig røntgen oppa Male. Sam Malsson pura leisur mot Streymur Rekva Hansen, men Malmauren vinner hentan nærdesten. Annars hei jo hape møyra kipa spel og i fyrrehalvage. Her kommer bølteren til Likibaran fra Benjaminsen, men Trøndur Vatnemar over ongar trobløygar av Heson Bøltenon. Tefer han heratur møte av Heson Hotnadsparsenon. Peter Jørgensen tekur, inn i mittlen B36 vergina, snøykjer Bølterens her uimale. Kjolmal, 24 minutter spalter, og HP av 8-8-0. 6 minutter 17 hever B36 kjøtt allop, Sam Malsson langar til, Simon Rekve Holbjergar, og så Brima Koroma kjøttur, smekkar balten i nete, jaunløykur 8-8. HP-erne var temare i 17 halvleikje, men her godt allop, Peter Jørgensen inn til Milan Kulic og point fram vid Malnon. Og i 17 halvleikje var B36 nekk møyra akenkanti enn HP og spalte møyra point av Male. Sam Malsson finner Roald Jakobsen, HP-verjan rettelig passiv, og B36 av 8-2-8. B36 hei nekrar måløkar et øtja, her tar nærvi, Sam Malsson inn 4, Johan Ellingsgård nærvi, men verjeløkar i HP fyrr av bøltenon. Mot i endanon av dissenon vaknar HP attor, her Poddelmor Johansen nærvi at jauna. Du nøkter tykkar innsats i det? Ja, helt sikkert. 100%, ja. Alle arbeider utrolig hørst, og klarer å skapa chanser, og halta tøym og lukka som fra nok snegge chansen, og vi fører til touch mot retter, som du sier. Ja, det Rasmus Nolsø tekur hotnasparsk, Bølteren point i høtti og Hans Alea, jaunløykur 2-2 mittlen krannanar i Guntadelle, og tabla i øsne urslidi av dissenon, B36 og HP, 8 stig i part.